President. De frivillige organisasjonene utgjør en viktig del av det sivile samfunn og er en viktig arena for mange mennesker. De er limet både i et lokalsamfunn og i et nasjonalt perspektiv. Derfor har Høyre alltid jobbet aktivt for å bedre rammevilkårene og avgrense omfanget av regler, forbud, påbud for frivillig virksomhet. Det er trist å se at regjeringen stikker kjepper i hjulene for frivillige organisasjoner, ved til dømes å ikke følge opp opptrapping av momsrefusjonsordningen for 2012. Derfor er det svært gledelig å se at en samlet opposisjon ønsker å rette opp dette ved å foreslå en økt løyvinger til ordningen for 2012 med 200 millioner kroner. I tillegg blir frådrag for gaver til frivillige organisasjoner utvidet fra 12 000 til 25 000 kroner. Høyre vil i tillegg heve grensen for lønnsplikt til 8 000 kroner og øke grensen for arbeidsgiveravgiftsplikt til 50 000 per tilsett og 500 000 per organisasjon. Det vil gjøre lettere for personer som ønsker å gjøre en innsats, og det vil ikke minst redusere byråkratiet i de frivillige organisasjonene. Trygghet har vært et viktig tema i dag, og trygghet gjennom kunnskap og konkurransekraft er Høyre sin resept i en vanskelig tid. En viktig trygghetsfaktor er Redningsselskapet. Trygghet på sjøen er svært viktig. Frivillige organisasjoner har en sentral del av kystberedskapen vår, både når det gjelder søk, redning, oljevern, og Redningsselskapet er helt avgjørende for sikkerhet langs kysten. Dømme på dette er blant annet hvor viktig redningsskøyta Emmy Dyvi var i redningsaksjonen for Hurtigruta Nordlys i Ålesund. Den hurtige responsen til redningsskøyta viser tydelig hvor viktig det er å ha et tett med redningsskøyter langs kysten. Et annet eksempel var sist tirsdag da MS Nordstjerne fikk motorproblem utenfor Stad. Skipet fikk hjelp fra en redningsskøyte til Torvik sør for Ålesund. Statistikken til Redningsselskapet viser at i 2010 ble det reddet 18 liv, berget 77 fartøy, utført 124 syketransporter og assistert 6222 fartøy. Dette syner at Redningsselskapet utgjør en svært viktig innsats for tryggheten til fiskere, folk og båter som ferdes langs kysten. Derfor ønsker Høyre at Redningsselskapet får de midlene som trengs for 2012 for å kunne tilby en god beredskap og øke løyvingene med 30 millioner, slik at de slipper å legge båter i opplag og permittere personer, slik som regjeringspartiet ønsker. Sist veke så vi stolte Arbeiderpartipolitikere skryte av at de har fått 10 millioner ekstra til Redningsselskapet. Nå ser vi i finansinnstillingen her i dag at det blir bare 5 millioner til Redningsselskapet. Når vi vet at den rød-grønne regjeringen har 350 milliarder kroner mer å bruke i år enn Bondevik II hadde i 2005, er nedprioritering av Redningsselskapet et godt dømme på en regjering som svikter og tafatte rød-grønne politikere.